Jeg pusset opp badet mitt i vinter. Ja, det vil si, det var ikke meg som pusset opp. Badet mitt ble pusset opp, heter det. Jeg skulle ha sånn totalrenovering av hele badet, så jeg måtte inn med både rørleggere, snekkere, elektrikere og fliseleggere og alt sammen. Men så var det sånn at hver gang det kom en håndverker inn på badet mitt, så skjedde akkurat det samme. Det er akkurat det samme som ble sagt. Rørleggeren for eksempel kom inn på badet mitt, så seg litt rundt og sjekket litt ting, så sier han: "Dette her ser ikke bra ut, du. Hvem har vært bortpå her, da?" Selvfølgelig, jeg har vært bortpå litt sånt, du. Så jeg bare: "Nei, jeg har prøvd." Så sier han: "Ja, du har vært bortpå litt selv her og prøvd litt." "Ja, jeg har prøvd litt." Så kom elektrikeren, sant? Han så på det elektriske anlegget og sa: "Dette her ser ikke bra ut, du. Hvem har vært bortpå her, da?" "Ja, ikke det, da." "Du har vært bortpå og prøvd litt selv, du." "Ja, jeg har prøvd." Så fant jeg ut at, ok, jeg er jo masse rundt og underholder som stand-up-komiker på forskjellige steder. Og da hender det ofte at jeg blir presentert liksom av arrangøren. Han går opp på scenen før meg, sant, og sier at jeg tar godt imot Dagfinn Lyngbø. Men før han gjør det, så det hender ofte at sånne arrangører prøver et par vitser og prøver å være litt artig. Så jeg fant ut at neste gang jeg skal opp på stand-up-scenen, så skal jeg gå ut på scenen og, etter han har presentert meg, skal jeg ut på scenen og skal si sånn: "Dette ser ikke bra ut. Hvem har vært borte her, da? Du har prøvd det litt selv her, du, har ikke du det?" Men det er ikke bare det som er litt vanskelig med å være komiker. En annen ting med å være komiker som også er litt vanskelig, det er at jeg blir ikke tatt seriøst alltid. For eksempel, jeg hadde en rørlegger inne nettopp som skulle fikse noen pakninger og sånt inn på kjøkkenet. Han var der i 20 minutter, og så dro han igjen, og så fikk jeg en regning i posten på over 4000 kroner. Jeg bare: "Hæ? Er det mulig? Er det så?" Så jeg ringte for å klage, da. Så sier "Hei, det er Dagfinn Lyngbø. Den der fakturaen som jeg fikk på 4000, var ikke det litt i overkant mye?" Og han rørleggeren bare "Ja, du sier det, du." Så sier han til alle som er rød: "Det er Dagfinn Lyngbø som ringer for å klage." "Du er så god når du holder sånne show." Så sier jeg: "Men du var i 20 minutter, og du fakturerte for 3 timer. 20 minutter, 3 timer, du er morsom, altså." Og så la han på. Men så tenkte jeg med meg selv: "Så god når jeg gjør sånne show. Mine show er jo ikke gratis." Så jeg satte han en regning på 20 000.